sur på Halloween, så skal jeg ha det gøy for deg ved å kle meg ut som deg på Halloween, om du bestemte deg for å ha det gøy ved å kle deg ut som en zombie. Liksom, det skjønte jeg faktisk. Upåklagelig logikk. Fred, jeg får en følelse av at det foregår mer enn du forteller oss. Nei, Velma, det går fint. Det er bare at, du vet, det er noe med masker som plager meg av en eller annen grunn. Altså, kanskje det er best vi holder oss unna folk inntil Fred roer seg ned litt. Vent! Liksom, vil du at vi skal gå vekk fra godteriet? Det kan ikke stemme. Det huset. Det er umulig. Det ser ikke ut til å være så mye gangtrafikk her. Som betyr... Mer godteri til oss. Dere? Nei! Liksom, altså, det ser ikke ut som det er noen hjemme. Den deilige lukten av unger som skvatt. Det er ikke noe som er bedre enn Halloween-natt. Det er henne! Vår bek, jo større, jo bedre. Vi har et bånd som de alle må hedre. Vår bek, så stor og så herlig. Kongen er vekk, og hans bak, den er ferdig. Hvor er delen av Craig? Ja, Craig reddet bekken. Hva? Jeg er praktisk talt en helt. Helter fortjener ballader. Du! Ja, endelig. Litt anerkjennelse for hva jeg har gjort. Du gjorde det her! Wow, hei. Jeg har ikke gjort noe. Nei, ikke du, ukjente gutt. Den grønne ponchoen. Nei. Jeg er bare Omar igjen nå. Før steppet jeg for herren min, kongen, til du traff meg med en bobletyggespil. Håret ble så klissete at stepappa måtte bruke barberblad for å få det vekk. Og etter det kaller alle meg Tommy Flosshatt. Det er faktisk ganske kult, Tommy. Jeg heter Wolfgang. Ja, det er kulere. Alright, Flosshatt. Du har fått alt for mye sjokolade. Jeg hater deg, grønne poncho! Hjelp. Men han kan ha snakket om hvem som helst. Jeg hadde ikke tenkt på det, Omar. Omar? Dette trikset har ikke noe med fisk å gjøre. Phishing er et trikk som svindlere bruker for å få tak i sensitiv informasjon, og da forkler de seg som noen man kan stole på. Så derfor skal vi få det passordet ved å imitere jokeren. Nå bare vent til de får se meg. Bra, Nicholson, yo! Vakta, hva vil du ha? Ha fjeset mitt på dollarseddelen. Yo, la meg prøve Heath Ledger. Hvem er dette? Hvem jeg er? En som utløser kaos. Det er deg, jokeren. Jeg beklager at jeg tvilte på deg. Slapp av. Hvorfor så alvorlig? Vel, jeg vil jo ikke få sparken. Jeg skal ikke gi deg sparken. Jeg skal bare skade deg. Skikkelig mye. Vent nå litt her. Det der er ikke jokeren. Hva tror du at du driver med, bro? Jared Leto. Jared Leto? Du kan ikke bare ta på deg tattiser og løse det og få meg til å tro at jeg er helt koko, he? For ingen tror på det. Du var kjempedårlig, Robin. Jeg sender ned noen menn. Flott! Nå må jeg overbevise denne tosken om at jeg er jokeren med min beste Mark Hamill. Hør her, din tomsing. Dette er jokeren. Og hvis du ikke gir meg passordet til porten med en gang, så skal jeg finne deg og mate deg til hygienene! Dino Velin. Og her er Pato. Han er også tilbake fra ferie. Så hyggelig. Du og Pocoyo kommer jo til å ha masse å snakke om. Og du også, Eli. Ferien er over for alle sammen. På tide å møtes igjen. Endelig hjemme. Ja, det er godt å være sammen igjen. Eli, veldig hyggelig. Og søvnigfull også. Men nå må vi jo få høre hva dere har gjort i ferien. Hvem vil begynne? Pato, kanskje?
En tur til stranda. Og der bygde du et sandslott. Og så fisket du.